det første leseprøve av ungen. Ja, ja, ja. Ja, ja. Lykke til da. Ja, ja, i like måte. Jeg skulle nok ha greid å få han vekk fra fylla om han hadde holdt seg til meg. He he. Og gammel du, Amelia. Ja. Vi får nykke ut av skrotten, får nykke ut av skrotten, får marsjen ut av skrotten. Legger bort på kontrollen etter seg, etter pen. Bitter nummer, etter pen, etter pen, etter pen. Jeg gir bare snakket opp der. Kanskje vi skulle bare kjapt ta runden, sånn at alle vet hvem alle Synger vi den vise om Milja og Julius, da stjernenatta tentes, sto gnistene i bluss. Ah, den handler om. Tentes, sto gnistene i bluss. Drømmen om morgendagen kan aldri stjælas fra en gnist. Vil flamme opp til sist og gi en varme, da stråler sol. Skinne, rim, frost og gufs og sne vil fly, og hverdag bli som ny. Det kommer en vår hvor småen der går, i fjellklare vind og suger lufta inn. Med løfta blikk skal stå der trygg, med en stolt og oppreist rygg. For drømmen om morgendagen kan aldri stjælas fra en, jeg vet, den skal bli. Kommer ei tid da arbeidsfolk vet at snart de fri fra likegyldighet. Da den som havna nederst her sitter øverst oppe der. For drømmen om morgendagen kan aldri stjælas fram. Han vet den skal bli